Godt nyttår til alle våre seere, både i Norge, Sverige, Danmark, på Færøyene og ellers hvor du måtte befinne deg ute i den store verden. Vi er så takknemlige her på TV Visjon Norge. Vi har kommet inn i forventningens år, dere, og vi har tro for at Herren han skal virkelig åpenbare seg i inneværende år og vise oss sin storhet, og vi skal få oppleve mer av hans glede, godhet og nåde. Og i kveld, dere, den 1. januar 2024, så blir det på en måte en betjeningskveld, samtidig som det blir en kveld til inspirasjon, en kveld hvor vi kan gledes over generasjonene, en kveld hvor vi kan se frukter av generasjoner som var på kne i bønn til Herren, for at det nye og yngre mennesker skal få sin plass og utøse fra sitt hjerte det som Gud har lagt ned i ens indre. Og nettopp i kveld så har vi tro for at mange, mange ting skal forløses i det du også kan ringe inn dine bønnebegjær til callsenteret 32 21 13 13 eller bønne-iPaden kode og bønn til 22 10. Men i kveld, dere, så skal vi ha en hele familie med i studio her, og det er jeg veldig glad for og veldig takknemlig for. Og vi begynner med Amalie, hun skal være med, hun er 10 år. Så fortsetter vi med Kristine, hun skal være med, hun er 13 år. Elise, hun er 15 år. Og bak disse tre flotte unge jentene så står ekteparet, mor og far, Valentina og Per Ivar Vinnes. Og ekstra stas for meg å ha disse i studio. Og jeg vil bare nevne helt i starten at i deres tjeneste som er Brølende Lam, der ble jeg både døpt i vann og åndsdøpt når jeg var en del av deres undervisning og deres miljø. Før, flere år før jeg kom til Visjon Norge. Så det er ekstra stort for meg å få ha denne kvintetten i kveld. Og så går tida sin gang, og i slutten av sendingen i kveld, vi får se helt hva tid det blir, men i alle fall så blir Miriam Lindseth med, og så skal vi be også konkret for enkelte bønnebjør som kommer inn. Men vi kommer til å betjene dere underveis, så ikke gå glipp av denne sendingen her. Det er Per Ivar Vinnes som skal ha åpningsordet, Guds ord. Men før den tid, dere, så har vi tre flotte brødre som synger en sang full av salvelse og glede. Det er en sang om den hellige ånd. Kom, hellige ånd, og herliggjør Jesus. Vær så god. Ja, det er fantastisk at vi har den hellige ånd, og det løftet har Jesus gitt oss, at den som tror for hans indre skal det, som skriften har sagt, velle fram strømmer av levende vann. Og jeg ønsker alle dere et velsignet godt nytt år. Og når vi går over til et nytt år, så er det de som sier at ja, jeg legger det gamle bak meg, og så strekker jeg meg etter det som ligger der framme, for se, jeg gjør noe nytt. Og det er jo fantastiske ord, og det tror jeg på. Men samtidig så tenker jeg at det er også noe med det å legge nøye merke til den veien vi har gått. For det sier også profeten, det er i Jeremias 31, 21. Så reis deg varder langs veien, sett opp veivisere. La hjertet være rettet inn på hovedveien, den veien du gikk på før. Så du kan si at jeg glemmer ikke 2023, selv om at jeg nå er i 2024. Ja, det var en del ting som var utfordrende i 2023, og alle år som ligger bak, så kan jeg jo si det. Men det er noe med denne nåde å legge nøye merke til den veien man har gått, fordi det er så at som Samson dro honning ut av det døde løvekadaveret, og det å ha sett Guds trofasthet, Guds nåde, som bar en igjennom. For jeg tenker at det er mange som er der ute også, som har kanskje hatt et relativt tøft år, utfordrende det som var. Og så kan du allikevel takke Gud for at du i dag lever, at du fortsatt har en levende tro. Og
det er godt å ha med seg, så jeg tenker at det er visdommen, det å kunne se summen av Guds ord på den ene siden, så gjør han alt nytt. Det er noe nytt. Men så er det noe også med å legge nøye merke til den veien man har gått. Jeg fikk jo det ordet for 2024, det at jeg kroner ditt liv med godhet, og jeg lar det dryppe fedme ut ifra dine fottrinn. Og det er jo et fantastisk ord at Gud faktisk kroner oss med godhet, og i en sånn tid vi lever i, hvor alt er så usikkert, hvor vi bare for noen få år siden kunne fly dit vi ville, på kortest mulig tid, den korteste veien, og så ble det flyforbud over forskjellige kontinenter eller områder, og så ble det den lengste veien vi måtte gå for å komme til målet. Og som vi har sett nå i den siste tiden også, så har ikke bare flytrafikken blitt på en måte den omveien vi måtte gå, men faktisk skipstrafikken, den korte veien gjennom Suezkanalen, den er det ikke alle som tar, fordi det er en viss risiko knyttet til det. Og man må gå de gamle stier som man gjorde for århundre siden, og det kan virke som en reversering, en tilbakegang. Og sånn kan det også være at fienden forsøker å stoppe deg. Og derfor så er det viktig å vite det, at det ordet, altså, jeg lar det dryppe fedme av dine fottrinn, betyr jo at du ikke står stille eller gir opp, men at du faktisk beveger deg inn i det nye året. Og kan du si, når man snakker om et profetisk ord for et nytt år, så kan man si at vel, hva sier Gud om finanser? Hva sier Gud om gullpriser? Hva sier Gud om kriger eller ikke kriger? Og det er jo for så vidt store spørsmål som det er lett å profetere ut ifra. Men jeg tenker, det som i hvert fall mitt domene, det som Gud har kalt meg til, det er rett og slett å gi ord som du kan implementere i ditt liv for at du skal kunne gå farbart inn i dette nye året og vite at det faktisk går igjennom, og du kan vokse til manns modenhet, du kan utvikle deg. Og i forrige år så var det dette ordet med å være ytterst årvåken, også ha dine sanser tilgjengelig, at du faktisk ikke ignorerer eller tar lett på de innskytelsene, de tankene eller de opplevelsene som Den hellige ånd gir deg gjennom sansene dine. Fordi det er jo så det står at fast føde er for den som er fullvoksen, det vil si den som gjennom bruk har oppøvd sine sanser. Og det var det som Gud la stor vekt på i fjor, det å for så vidt kunne gå gjennom de dører som han åpnet, og faktisk unngå de dører som han stengte. For han åpner dører, og de dører han åpner, de kan ingen menneske lukke, og de dører han stenger, kan ingen menneske åpne. Det er viktig, så ikke vi bruker energien på det som er lukket, som ikke skal åpnes. Men nå er altså det å bevege seg. Og i Josva 3, vers 4, så står det faktisk, hvordan kan jeg vite hvilken vei jeg skal gå? Jo, for jeg har ikke gått den veien før. Altså, Gud ønsker at du skal stole på han for dette året. Og jeg hadde en opplevelse her for ikke så lenge siden, på et av bønnemøtene på morgenene som vi har oppe på Flesseberg gård. Det var at jeg fikk plutselig en sånn opplevelse, en sånn følelse av akkurat den samme følelsen som jeg hadde på slutten av forrige årtusen, da vi var i ferd med å gå over til faktisk 1999 til 2000.
Og nå var det kanskje sånn at jeg var litt mer informert enn det som var vanlig, for jeg hadde en venn fra Holland som drev et firma som heter Cornerstone, og de drev med desifrering, det med omprogrammering av store forsikringsselskaper, banker, kraftselskap og faktisk også i forsvarsindustrien og i forsvaret generelt, for man var bekymret for overgangen til et årtusen, fordi da deres operativsystemer hadde bare da tatt hensyn til to siffer og ikke fire. Og det var mange som var litt bekymret for hvordan dette skulle påvirke samfunnssituasjonen på den tiden. Men, og så lurte jeg på, hvorfor fikk jeg en sånn opplevelse? Jo, det var fordi at Herren sier, altså nå, 20 år etter over det, jo, fordi Herren sa at nå er jeg i ferd med å føre mitt folk inn i noe nytt. Jeg er i ferd med å føre min menighet, og nå trenger du å omprogrammere deg for mine inntredener, for så mange er opptatt av riker som kommer og riker som går, konger som innsettes og konger som avsettes, og er veldig opptatt av denne geopolitiske situasjonen vi har. De fleste er kanskje ikke så veldig klar over eller den propagandaen som foregår i akkurat det med nyhetsformidlingen, men i alle fall, så uansett om riker stiger opp og riker faller, så er det viktig at du og jeg forstår at vi er satt i hans rike, i Guds rike, og at det er en voldsom inntreden som kommer i denne tiden. Og det er derfor du og jeg trenger å omprogrammeres og omdefineres, så vi faktisk kan oppleve denne intense inntreden ifra himmelen av både mirakler og helbredelser. Så jeg vil bare oppmuntre deg. Og det ordet som jeg introduserte her, altså at jeg kroner deg med godhet, og jeg lar det dryppe fedme av dine fottrinn, det er ifra Salme 65, vers 22. Og Herren ønsker noe nytt. Han ønsker noe nytt. Han ønsker at du og jeg skal komme i posisjon, at du skal faktisk ikke stå stille og være i denne vedlikeholdsmodusen, at du bare skal klare det så vidt. Men jeg tror at Herren er i ferd med å tenne mennesker i brand som virkelig har en hunger og tørst, og som ønsker å komme i linje med Guds rike og bruke tid på de dører som han åpner, og glemme de dører han lukker. Og som det også står i Salme 24, så står det det at løft hodene, dere porter, og la de evige dører åpnes, så dere kan se denne herlighetens konge som skal trede inn. Så jeg bare velsigner deg, du som har vært i en situasjon hvor du har følt at det har stått litt stille, at det kanskje har vært skuffelser, det kanskje har vært kanskje det har vært utestengelser, kanskje det har vært begrensninger av sykdom, av økonomi, av svik, av ting som har gått galt, og så har du på en måte blitt stående stille. Og der står du i inngangen av et nytt år, og så sier Herren, nå skal du gå den nye veien. Nå skal du gå med meg. Du skal våge å ta et skritt og la min ånd slippe til i ditt liv. Så jeg bare velsigner deg i Jesu navn for dette nye året, at du skal få oppleve det, at han kroner det året med godhet, at han lar det dryppe når du beveger deg, når du er villig til å også bruke munnen din på en ny måte, i stedet for å bruke den på samme måte som i fjor. Kanskje du så det tørre land, i stedet for at du begynte å takke Gud i forkant, og begynte å prise han for at ut ifra det tørre land så skal det velle fram nytt vann. Ut ifra det flinthårde fjell så skal det dryppe olje. Og jeg som var svak, jeg er sterk. Altså det er sannelig vært en stor, stor, stor
kamp rundt sjeler i dette land. Og nå sier Herren, kom ut av ditt skall, kom ut av det som har holdt deg nede, for jeg gjør noe nytt, og jeg vil la det dryppe en ny fedme, og du vil se det når du går inn i dette nye året, at det er en fedme, en salvelse som ligger tilbake. Så ta imot dette ordet, og så gleder jeg meg over at du følger med også denne setningen, da vi da etter hvert også skal dele litt mer hva våre jenter og Valentina har å si. Så da får vi et musikkinnslag her. Så er vi tilbake igjen i studio, og tenk siste linje av denne sangen. Jesus, han vender dine sorger om til glede. Det er vi så takknemlige for, og det har vi erfart, og det vil vi også at du skal erfare i kveld. Men nå har vi fem, en kvintett på fem i studio, og det er så stort for meg å ha en hele familie på en gang. Så jeg tror vi får begynne ytterst her med damene først. Velkommen, Valentina. Tusen takk. Du er mor. Ja. Og velkommen til Elise. Takk. På 15. Og Kristine. Ja, Kristine på 13. Takk. Og Amalie på 10. Tusen takk. Ja, det er fint. Og så er det Per Ivar Vindnes. Min venn og lærer og døper og det hele. Ja, det var en fin tid det. Det var en fin tid, og jeg må bare si det igjen, det er ikke noe jeg holder for meg selv, Per Ivar og Valentina og jentene også, det er det at jeg lærte veldig mye den tiden vi var sammen ofte, og har hatt veldig nytte av det, så jeg har prøvd å formidle noe av til våre seere gjennom året jeg har vært her. Så er ikke det litt bra at vi kan være med og løfte hverandre på denne måten, for sant skal være sant. Det er jo det som er vakkert, synes jeg, at vi er jo et utrustningssenter. Ja. Og da kommer folk inn, blir utrustet for noe, og så går de kanskje videre. Det kan være noen som føler at, ja, men der, det er jo hjemmet mitt. Men de fleste som utrustes, de skal jo gå videre. Så jeg gleder meg, og har alltid gledet meg over. Jeg tror faktisk da du ble døpt opp hos oss, så var det nesten siste gang vi så deg på en stund. Fordi at dagen etter, da var det et nytt kapittel for deg. Ja. Og det synes jeg var vakkert. Det likte jeg faktisk. Og det, sannheten er faktisk at det var på dåpsdagen min jeg kom til gjestegården for første gang. Og da var det ferdig, skolen og det vi hadde hatt hos dere. Og så ble det en ny tid, og jeg forflyttet meg. Så det, da kom jeg til gjestegården for første gang i 2008, så det var bra. Men dere, når vi har så mange flotte jenter her, så tror jeg at vi skal snakke litt ekstra med dere. For det så jeg har gledet meg til, nå henvender jeg meg først til seerne, det er at dette er bønnesvar. Yngre generasjoner som kommer opp, sant? Vi har alle vært på kne, vi har alle ropt til Herren. Mange har gjort det lenge før jeg begynte, og lenge før jeg kom i tjeneste. Her er nye dere som kommer opp og skal ta stafettpinnen videre og i disse tøffe tidene, men samtidig profetiske tidene og interessante tidene som vi lever i. Så jeg tror vi skal begynne med Kristina. Nå måtte jeg tenke, hvem var Kristina? Men kan ikke du fortelle litt om en opplevelse som vi snakket litt om i sted? For du har vært på teamtur, og du har opplevd mye med Herren, og Herren bruker deg tross ditt unge liv. Jo, når jeg var på teamtur med pappa en gang for noen år i fjor, ja. Så da husker jeg at jeg var på møtene, og da var vi, og det var veldig sterkt måten folk formidlet og ba. Ja. Og kan du si noe mer om hva du opplevde Gud gjorde gjennom den bønnen og i det møtet i det teamturen? Det var veldig sterkt, det var veldig rørende. Det føltes veldig fint å bli ett med Gud. Ja, amen. Bli ett med Gud. Det er sterkt. Valentina, hvordan er det å være mor
til tre så flotte døtre, så er på en måte allerede i ung alder har gitt seg hen til Herren? Det her føles det som en privilegium, men det er også, barna stiller mange spørsmål. Ja. Det er ofte de søker Gud, de vil gjerne tjene, men de spør hvordan man skal gjøre det, og hvorfor. Og det er veldig viktig å være der og hjelpe dem, og kanskje noen ganger å forklare hvordan kjennes Guds nærvær, hvordan det gjøres. Og vi har jo møter på gården, de er, vi har... Søndag, på møter på søndager, at de er der, og det er noe å være alltid på møtene, og så allikevel så kommer mange spørsmål, og det er viktig at de er, at vi voksne, vi som foreldre, kan svare på de spørsmålene, og når de søker forskjellige også utfordringer i livet som de møter på også. Så det er. Amen. Men jeg tenker på, Kristine, Gud har jo gitt deg mange gaver, og du har en sang her som du har valgt i kveld. Han heter You Say. Kan du ikke fortelle litt om hvorfor vi skal ha med den i kveld? For dere har lagt det så flott og profesjonelt til, og vi kan bare spille det rett i studio her. Så fortell litt om det. Jo, You Say, vi er veldig glad i melodien og teksten You Say. Ja. Og fienden prøver å si at du ikke er elsket, og at det kommer mange løgner, at du er udugelig. Men i denne sangen minner de oss om at Gud sier at du er elsket, du klarer alle utfordringer i livet ditt, og du er sterk. Så jeg pleier å nynne på denne sangen, og da... Jeg er så glad å tenke på at jeg er elsket og sterk. Ja, ja, men det var fint. Og jeg berører ikke Kristine noe veldig vakkert her, Per Ivar, i forhold til det at det er mange som sliter med ting. I alle generasjoner. Det kan være krevende og tøffe ting. Og folk, du jobber med folk, og vi jobber med folk her. Flere kjenner seg lite elsket. Ja, det er vel i grunn egentlig der... Så det er kanskje det som er grunnen som fienden har ødelagt hos mange, som gjør at det er vanskelig å møte livets utfordringer. For vi opplever jo det alle sammen, utfordringer og omstendigheter. Kanskje vi har opplevd at foreldre har vært fraværende, kanskje det har vært svik, kanskje vi har blitt sammenlignet, eller vi har opplevd ting, og så sitter det der i grunnen, og så blir det vanskelig å komme seg ut av det. Og det er derfor jeg tenker det er viktig, som da Kristine var inne på i stedet når hun var med på teamtur, at det, altså det profetiske, det er jo noen som er litt sånn skeptiske, men det er jo egentlig å tale oppmuntring, ja. Tale trøst og tale oppbyggelse, ved at man får guddommelig informasjon om et menneske. Og det var jo det som gjorde at da Kristine opplevde seg ett med de folka hun ba for, og det å være der og be for folk, at faktisk vi alle trenger oppmuntringer, vi alle trenger trøst, og det vil Gud gi oss. Vi har jo Guds ord som er fantastisk når vi leser det, og det er Den hellige ånd som levende gjør det, men det er noe spesielt at vi er et legeme, som trenger å stå sammen og faktisk høre også ifra våre søsken en hilsen ifra himmelen. Amen. Og da tenker jeg, Kristine, for Per Ivar snakker her om å stå sammen, sant? Det er bra å komme sammen med flere og på en måte få utstråle den gleden som har fått av Jesus. Ja, men jeg bare tenker på denne you say, he? Du sier. Kan du si litt mer om den sangen, for at du valgte ut den i kveld, for han gjør deg glad? Mm-hmm. Ja, you say er en veldig sterk sang for oss, og den er veldig rørende, for at det er sånn du sier, ja. Ikke sant? Og da blir man ofte, kan man ofte bli som jeg og Elise og Amalie, ofte blir rørt og veldig glad når vi synger. Ja, amen.
Så jeg tror dere at vi skal høre litt på denne sangen, You Say. Og så hørte du hva Kristine sa på slutten her. De blir så veldig glad når de får synge denne sangen. Om ikke du kan den, så bare la åndens flyt og salvelse i denne sangen berøre og forfriske og leske ditt hjerte. Vi kjører denne sangen nå, You Say. Ja, det var en fin trio det. Og jeg bare gleder seg over denne kvelden, og nå har vi en ny, hva skal jeg si, solstråle i sofaen som vi skal snakke litt med. Det er Amalie. Og du er 10 år. Ja. Men det er så tøft når du er her. For at jeg har sett det litt på Kongenes konge, noen klipp som du er med i. Og så når vi ber ute her på før sendingen, det husker jeg, når dere var i studio her sist, da var jeg med og ba ute her, det er et års tid siden eller noe sånt, sant? Og du er så frem på, og du er så frimodig, og det er for deg at Gud har lagt noe i ditt hjerte. Så kan ikke du fortelle litt, hvordan er det for deg å leve med Jesus? Det er veldig fint, og jeg koser meg. Jeg leste litt i Bibelen i dag, ja. I en barnebibel, fordi det er lett å forstå for meg, for det er andre bøker som er vanskelig å forstå, for de bruker annet ordspråk. Ja. Så jeg leste om Jeremia, og så jeg var litt nervøs før jeg skulle på TV-en i dag, ja. Og så tenkte jeg sånn, Jesu navn, takk for at du velsigner meg nå. Og så tenkte jeg leste jo om Jeremia, og da leste jeg om at Gud, han tok hånda si på leppene til Jeremia, fordi Jeremia visste ikke hva han skulle si. Så jeg føler det er veldig fint at Gud, han legger en ro over meg, ja. Og hjelper meg i de situasjonene jeg trenger hjelp. Og det var så fint, og det skal jeg huske på. Når jeg er ofte inne i studio her, eller i callcenteret bak veggen her, så skal jeg huske på det du sier om at Gud, han la hånda si på leppene. Ja, det var veldig, veldig fint. Men det ligger noe her, Per Ivar, for det at skal vi ikke bare la det barn i oss få slippe løs, sånn at Gud virkelig får berøre oss? Vi voksne, vi har lett for å holde igjen eller strette imot. Jo, det er vel akkurat det, og, som Jesus sier, å bli som et barn igjen. Og ja. Det å våge å slippe sansene til, ja. Som da Hebreerne 5,14, så er mitt favorittvers. Da. Ja. Og det er så at jeg har hatt elever ned til 6 år som har gått profetskole. Ja. Og jeg er overveldet over at for de så er jo ikke det vanskelig å åpne seg for å få bilder. Det kanskje er litt vanskeligere for de å på en måte formidle tydningen av bilder. Men etter hvert da som de vokser, så vil de kunne formidle tydningen av det de ser. Og det har jeg sett med jentene våre allerede da Elise var 6 år, så var hun med på teamtur til Danmark. Det var en lang reise, og ja, det var fra vi startet på morgenen til vi kom på kvelden, så hadde vi første møte, og på kvelden da, så var hun med, og da hadde hun bedt en 5-6 timer i bilen sammen med oss. Jeg ja. Overdriver ikke, det var nok mer enn det også. Men hun var der og fikk bilder. Jeg tror at vi må slippe barn til, og vi trenger å ta dem på alvor med å faktisk utruste dem og lære dem å samarbeide med Den hellige ånd. Ja, og når du sier dette, så tenker jeg på, du vet, det som er veldig kjent for de fleste av oss, det er la de små barn komme til meg og hindre de ikke. Men det er klart at, som du sier, la meg bruke dem, la meg være med og framelske gavene så Herren har lagt ned i den enkelte. Ja, det er jo akkurat det som da Amalie delte i stad. Jeremia var jo ikke så gammel, og Herren sa til han, la deg ikke forakte. Ja. La ikke de andre forakte deg, selv om de er ung. Og hun snakket også litt om Daniel hjemme, og han var jo faktisk bare så ung da han ble statsminister i det største verdensriket på den tiden. Han var ca. 17 år, og da hadde han også levd et liv hvor han hadde vært adskilt ifra alt det som
var Babylon og vært overgitt til Gud og hadde en høy ånd, hadde, som du nevnte, da, Amalie, at han selv fikk drømmene til Nebukadneser. Kan du ikke faktisk si litt om det du snakket om der? Jeg leste om Nebukadnesar, og jeg leste det var, han hadde mange hva heter det, sånn vitnere. Han hadde mange vitner, og så ville han at de skulle komme en gang til, at han kalte de vitnene om å komme til han tidlig på morgenen, og så spurte om de kunne tyde drømmen, og de vitnene, de kunne bare tyde drømmen, men han spurte om de kunne si hva han hadde drømt, for han husket ikke det selv. Og så kom den beskjeden til Daniel, og så fikk han Daniel vite om det, og så spurte han om en frist fra Nebukadnesar, og så ba han til Gud og spurte om nåde til å vite hva han hadde drømt. Og så det som var spesielt var at Daniel hadde drømt den samme drømmen som Nebukadnesar. Og så kom Daniel og tydet og sa hva Nebukadnesar hadde drømt. Så det leste du i dag? Ja. Ja, men det var flott. Men jeg tenker, Amalie, du er jo veldig på dette med å be, sant? Så kan ikke du be en enkel bønn nå for noen som sitter hjemme? Det er kanskje noen som er leie seg for et eller annet. Det kan være noen som har hatt en litt tøffe, vonde julefeiring, kanskje. Og noen gruer seg for å begynne på skolen etter hvert nå. Det er mange ting som påvirker oss. Men kan ikke du lede oss i en bønn for noen nå som trenger det? Kjære Jesus, takk for at du velsigner de personene som har noen vanskeligheter. Takk for at nå skal de få full nåde, full kraft. Og takk for at all sorg skal bli borte, og at alle smerter skal bli borte. At de skal bare få en glede, en sprudlende glede. Takk for at nå skal de kose seg og fryde seg. I 2024 er det et nytt år som dere skal ha. Det er et nytt år, et nytt liv, nye muligheter som dere kan gjøre nye ting som dere ikke har gjort før, og ta et nytt steg. Yes, nå, takk for at du bare vil signe de personene, og at de skal bare fryde og glede seg. Yes, nå, amen. Amen. Så glimrende. Det var flotte bønn. Men jeg tenker på det. Du har en sang her, sant? Eller er det den instrumentale? Mm-hmm. Ja, en instrumental, og den heter Walking in the Air, og det er faktisk det vi gjør når vi går på lufta med disse TV-sendingene, sant? Peter gikk på vannet, men vi går på lufta, og du har en instrumental sang. Kan du fortelle litt om den? Ja, jeg liker den melodien veldig godt. Ja. Og den har et veldig spennende navn, Walking in the Air. Ja. Som betyr vandrende i luften. Ja. Og historien bak denne fortellingen er jo veldig fin. Jeg liker den veldig godt. Det handler om en gutt som er ensom. Han bygger en snømann, og den blir levende. Og han, snømannen, tar med gutten opp, tar med gutten med på en reise i luften ut i det vide vinterlandskapet. Og når jeg spilte den sangen, eller når jeg spiller den, så ble jeg så glad. Jeg føler at jeg bare er fri, at til vanlig når jeg spiller piano for andre folk, så pleier jeg å være sånn, jeg pleier å være nervøs. Men når jeg spiller den, så føler jeg meg så fri at jeg bare kan spille og kose meg. Og at den snømannen minner meg om den hellige ånd som hjelper meg å ta nye skritt i tro. Ja, amen. Så spennende og flott. Den må vi få høre, dere. Walking in the air, eller beveg deg i lufta, så Amalie her oversetter det med. Vær så god. Ja, er det ikke flott, dere, å få litt variasjon og litt andre sanger og melodier enn de vi har i repertoaret her. Så tusen takk, Amalie, for flotte framføring og ikke minst bønn. Men vi tenker litt på dette med når dere var på teamtur, sant? Hvordan var det da å be, være med å be for syke, legge hendene på dem, og oppleve at de tok imot en berøring fra Jesus?
Jeg føler meg... når jeg ber for folk, så får jeg en glede av å be for dem og se hvordan de... Det er fint å se hvordan folk har det, og se hvordan de tar imot det vi sier. Ja. Noen ganger får jeg bilder, og så sier jeg det til dem, og det er noen ganger det treffer dem. Ja. Amen. Men jeg tenker på, Amalie, du legger hendene på deg. Hvordan er det du gjør? For det er kanskje noen som lurer på hvordan du går frem når du skal be for syke. Legger du hendene på deg når du begynner å be? Kan du forklare litt om det? Ja, jeg pleier å legge hendene mine på dem og be ut fra det jeg føler fra hjertet. Ja. Og det er fint å gjøre det. Amen. Jeg tenker på det, Valentina. Vi blir inspirert av å se og oppleve denne brannen. Ja, det er bare så herlig å se at barna blir tent, og de har, det viktigste, de har verdi i seg, det å være kristne, det er å ha indre styrke i seg, så de ikke blir dratt forskjellige retninger som er mange forskjellige fristelser rundt oss. Ja. Og det er det som vi synes er veldig fint, at de vet hva som er godt og hva som er ondt. De lytter til god råd, og det er til stort hjelp at de skal gjøre riktig valg i livet. Og det er også veldig viktig at vi motiverer dem mer å be for det også. Og det er også en utfordring, det er en barriere, hvordan vi skal be, hva vi skal si. Og det er å lese Guds ord og hjelpe hvordan de skal begynne å komme i bønn. For det er ikke bare å be det også, å lære seg hvordan du skal få bildet, hvordan du skal begynne med det som du sier, hva slags ord du skal si, rett og slett. At du har en vokabular som du skal ha. Og så etter hvert som du har fått det, så flytter vi mer i ånden. Men det er også viktig at vi som foreldre oppmuntrer til det. Ja, så det er også, det flyter, men det skal til også at vi er der til stede. Men så tenker jeg, Valentina, for det er klart, du er mor, sant? Far er en ting, men mor har en litt annen rolle. Og du har døtre, så de kommer kanskje enda tettere på mor. Ja. Men hva vil du oppmuntre og på en måte si til mødre som sitter hjemme nå og ser på dine flotte døtre, flotte familier, og de er brennende for Jesus? Så er det kanskje noen der hjemme som tenker at jeg har strevd i alle år, det har gått i stykker mange ting, og det har ikke blitt sånn som jeg hadde tenkt. Og noen har ikke valgt Jesus, de har valgt andre livsretninger. Men allikevel, så er det et håp. Det er alltid et håp. Og det som er for meg, er bønn. Bønn alltid har vært noe som viste meg at det gir svaret. Først at tenke på mennesker som kanskje trenger å få nærmere kontakt med barn, det er å be. Og helt konkret hvordan de ser barna sine. Ja. Det er også viktig å være i kommunikasjon med dem, og ikke være, være mer faktisk bevisste på å fortelle hva som er godt, hva som er vondt, og klar grensesetning. Det er veldig fint faktisk. Det hjelper å bygge de gode verdiene, fordi det er beskyttelse. Det står i Bibelen at vi skal barna hedre sin far og sin mor. Ja. Men utenfor det samfunnet som er, så skal liksom alt være så fritt. Og da, det blir ikke fritt, det blir bare at samfunnet fyller med de feil informasjon som blir bare forurensning, og barna blir forvirret. Og det som vi er veldig bevisste på, det er for eksempel tilgang til sosiale medier. Det stiller så ekstremt mye tid, og det bare fôrer barna med masse søppel, rett og slett. Og det er vi veldig bevisst på at vi ikke vil ha, og det føler vi er veldig riktig å gjøre. Og foreldrene skal ikke være redde for å være upopulære for dem, og gjøre det riktige valget. Det er å være upopulær, men det er å følge Jesus og be til Gud og kjenne at det er det kristelige verdi, og det er det som er godt. Og barna, de kommer til å si tusen takk til det etter hvert. Ja. Om det er kamp, så er det kamp for barna. Mm. Og det skal man ikke være redd for, men be Gud om hjelp. Og gjerne kanskje ha noen andre som er med og kan be sammen, fordi at de er alltid, vi er veldig som snakker, priver og gjør sammen, og det er veldig viktig å ha noen som støtter deg og gir råd, fordi vi alle trenger hjelp i
Men å ha noe et godt bønnesfellesskap, for ja, det er også viktig. Men jeg tenker også, Per Ivar, en ting er ektepar, så flyter i sammen og på en måte dele livet med Herren i sammen. Men til å inkludere hele familien, det blir en enda dypere og sterkere på samme tid måte til også på en måte vokse i en enhet som en familie. Det er jo sant, og det er klart at vi har jo en fordel på en måte at vi kanskje bor litt mer sånn, ja, at det er litt avstand. Ja. Det er jo ikke alltid det, og så er det jo da selvfølgelig at man har hatt en sånn, hva skal jeg si, bestemmelse fra starten. Fordi det er klart, hvis du har vært ettergiven og så skal begynne å begrense, så er jo ikke det alltid like lett. Men jeg tror det er alltid muligheter å endre på ting. Men det er noe veldig vakkert, og spesielt nå som vi ser skolesituasjon og utestengelse, konspirasjoner, eller ja, det er jo intriger som blir på skolen, og det å da kunne være en familie og stå sammen, det er jo det som gir hele fundamentet til å takle alt det som foregår der ute, kan du si. Og da tenker jeg, og da merker jeg på jentene også, for det at gleden i Herren, det er jo vår styrke, sant? Og når jeg satt i går faktisk, jeg fikk ikke sjans på lørdag, når jeg fikk tilsendt disse innslager om dere, eller fra dere, men jeg så på det i går, og da så jeg at det der ligger en glede. Så kan ikke du si litt om denne gleden oppi livet med Jesus, Elise? Ja, så dans, det har jo blitt lagt på hjertet for meg. Ja. Og det er jo også ikke minst en åndelig gave. Og det jeg og Amalie prøvde å få fram, eller det vi prøvde å få fram i denne dansen, er at jeg følte at 2024, det er gledens tid. At det er tiden hvor vi skal kunne glede oss mer i Herren. Ja. Og at det skal flyte mer. Og at det var det når vi lagde denne dansen, at vi skal kunne være frie, danse. Og det var at Miriam på sin tid, så danset hun jo veldig mye og tjente Herren med sang, dans og tamburin. Ja. Og det inspirerte meg veldig mye også. Og det er bare fantastisk å være ikke snære. Ja. Ja. Så det var ut fra gleden og gaven at denne neste sang kom pepperkakedansen, eller neste ja, dans. Ja, pepperkakedansen, ja. Det er jo også det også handler om to jenter som kommer i uenighet med hverandre. Ja. Og ved hjelp av tilgivelse, så blir de venner igjen, og tar til en veldig klype salt og tar livet som det faller seg. Ja. Ja. Men skal vi ikke se litt både se og høre på denne pepperkakedansen, og det passer godt, for jeg er sikker på at de fleste av oss har enda noen pepperkaker igjen nederst i boksene, så vi slipper ikke julen helt ennå, og vi har bare godt av å få litt frihet og få oppleve gleden, for dette er ekte glede som disse jentene viser til oss i kveld. Vær så god. Ja, er det ikke godt å kunne fryde seg og glede seg i Herren dere, og virkelig vise verden at vi har fått noe, vi lever i noe, og la det flyte ut av oss, de verdiene, de gledene, og ikke minst den seieren som Herren har gitt oss gjennom sitt verk på korset. Og Elise, du også er glad i å be for mennesker. Ja. Og du er jo den eldste av disse søstrene, så hva tenker du er viktig å be hvis du tenker på både jenter og gutter i din alder? Begynt i tenåringsalderen, og det er krevende tider, og mange på en måte er nysgjerrige på livet, noen velger feil valg, andre velger riktige valg, men kan ikke du bare kjenne deg fri nå til å be en bønn så den Hellige Ånd leder deg til? Ja. Kjære Jesus,
Jeg bare takker deg for denne flotte dagen, og det starter på nye året. Jeg bare ber at alle som sitter hjemme, og alle som sitter hjemme og ser på skjermen, jeg bare ber om at de skal føle at det er en ny tid for dem, at de problemene og de vanskelighetene de er i, at de skal bare føle at du flyter med dem, og at de skal finne den riktige veien, og at du skal føre dem i, og at du skal åpne nye dører for dem. Og jeg ber om at alle visjoner og drømmer som alle har der hjemme, at det er tiden hvor, hvor alle deres ønsker skal komme i oppfinnelse, at de skal, at de skal føle at du gir dem nye drømmer og ideer til å kunne oppnå det de vil i Jesu navn. Og jeg ber om at du velsigner alle, og at du er med oss. Amen. Amen. Og det er så flott når dere ber. Og jeg tenker på, Per Ivar, når seerne våre og folk ser dere, så kan det tilsynelatende virke så her er en perfekt familie, her er alt på stell, her unngår en prøvelser og utfordringer, og her ber en i sammen, her lever en i sammen, og her utvikler en seg åndelig sett i sammen. Men det er sånn også med dere at dere blir ikke spart. Nei, det blir jo, vi blir jo prøvd, vi som alle andre. Ja. Og vi kan jo si, som jeg hadde det ordet for 2024, altså, for det er lett at noen bare børster støvet av året som har gått, ja, og vil glemme fortest mulig for i år. Ja. Men jeg tenker at det er viktig å faktisk kunne være takknemlig for at man kommer gjennom. Mm. Og i familien vår så har vi hatt et fjorår som var rimelig tøft. Det krevde mye. Det var Elise som etter at hun hadde da gitt alt på et sånn teaterstykke, så slappet hun plutselig av etter at hun hadde øvd mye, og da slo plutselig alt inn. Av det stresset hun har opplevd på skoleintriger, alt sammen. Og vi som foreldre, vi kjente ikke jenta vår igjen, fordi hun hadde ingen energi, hun hadde smerter, og da var det at man kunne også se at selv om, jeg sier Helse-Norge gjør sikkert det beste de kan, men det er ikke så at man alltid, eller da, opplever at man får den hjelp man skal, spesielt ikke i kanskje dette tilfellet hvor alle prøver ikke viste det som var problemet. Og da kom dette inn med mor som tro til, og bønn og den jobben. Det synes jeg kanskje dere kan si litt om. Ja, ja, det er det som er... Da virkelig jeg kjente at Gud, jeg har kjent flere, mange ganger at Gud han besvarer bønn, men det er noe at vi må virkelig holde fast til vi får bønnesvar. Mm. Og det spesielle situasjonen med Elisa var at hun fikk veldig vondt i magen etter, på den tiden da. Og hun bare kjente veldig smerte, og det bare økte på, og hun ble mindre bevegelig. Og legene sa etter hvert at det var psykisk, men du vet ikke hvordan du skal gjøre, hvordan du håndterer tingene. Fordi det blir bare, det tar tid, og det skal ta tid som det tar tid. Men at, og jeg søkte veldig mye på nettet, prøvde kanskje å få svar på den måten. Og det fikk jeg faktisk, og jeg gjorde mange ganger, og så alltid det var noe rart, og så plutselig, altså når du, jeg vil bare ha bønnesvar, og da fikk jeg faktisk svar på nettet, hvor det sto at ja, det var veldig forklaring på denne type smerten, ja, at du har hatt smerte, og, men den er bare, den, du tror at den er så stor, men den er ikke stor. Og det blir sagt at du bare skal virkelig bare kjenne at smerten er ikke der. Og da bare ba vi til Gud at takk at jeg er fri fra smerte, og vi gjorde det kontinuerlig, daglig, for å høre noe bare fra legene at det er psykisk og det bare tar tid. Nei, vi kan bearbeide det, og det kan gå mye fortere. Vi trenger ikke å vente lenge. Vi er legene selv, vi kan gjøre det. Og det er holdning, det bare bekrefter en gang til, enda mer for oss, hvordan vi, når vi har vår holdning, og vi kan være, med våre tanker, hvor vilt vi kan gå, og hvor, egentlig, hvor mye seier vi kan få. Amen. Så Elisa rett og slett, ved å være totalt rett og slett
lite bevegelig og følte jeg var så alvorlig. Ja. Var så kritisk alt sammen. Så jeg sa, Elise, det er ingenting. Gud er god. Du må bare gjøre det. Hun satt mål seg for hver dag. Og det som jeg må bare si med Elise, bare hun får på en måte forklare på tingene hvordan det er, og hva hun skal gjøre, så følger hun råd. Ja. Det er jo det å ha godt samspill, det er så viktig. Og så begynte hun hver dag ha et sånt små, lite mål, og åpne det. Og så, mamma, jeg har gjort det. Og nå har jeg gått mye lengre, så hun hadde gikk ture for å være i aktivitet. Og så var det veldig sakte ture, og så det økte på bare. Så sa mamma, jeg er fri, jeg er frisk. Og mennesker blir friske, men vi kan gjøre det mye raskere med vår holdning, med vår innstilling, med bønn først og fremst. Bønn og arbeid, som jeg også liker det. Bønn og arbeid er harmoni, ja. Og dette er et samspill, og da kommer man så langt. Så vi skal ha seier i livene våre, og vi må bearbeide det. Og dette blir så fint, bare proklamere det, legedom. Amen. Og det som jeg også vil si i den sammenheng, fordi at det var jo så at man ble jo tilbudt forskjellige medikamenter. Ja. Ja. Og jeg tenker, jeg sier ikke noe galt om det, altså ikke misforstå, men i dette vårt tilfelle så kjente vi så klart at det var ikke veien. Og det var altså å stå i den bønnen, og så var det da at Elise gjorde det hun gjorde ved å gå de turene. Og det var bare så fantastisk å se. Og hun opplevde jo egentlig, for at hun gikk jo så utrolig sakte, hun brukte 2,5 time på de 800 meterne. Mm. Og hun kunne fortelle om at hun hadde sett gaupe, hun hadde sett, ja, hun fikk jo nærkontakt med dyra, for hun gikk jo så sakte, og vi bor sånn til at faktisk hun fikk virkelig oppleve ting som ikke vi vanligvis får oppleve, for hun gikk så sakte, men hvor da denne prosessen var satt i gang med den besluttsomhet av arbeidet, for det var smertefullt å gå. Det var smertefullt å gå de 400 meterne en vei og tilbake og bruke 2,5 time på det. Og så da plutselig begynne å se, der begynte det å løsne. Ja, amen. Og så gikk det til seier gjennom bønn og arbeid som bringer harmoni. Ja, det går hånd i hånd. Men jeg tenker på, Per Ivar, det er veldig lett for mennesker å på en måte ta eiendomsrett til sykdommen. En gir ikke slipp på det. En søker forbønn, ja, det er helt riktig. En legger hendene på de i møtene, men allikevel, en gir ikke slipp på det. Det kan være etterpå så begynner en å snakke om jeg er fortsatt like dårlig, jeg er kanskje til og med enda verre enn jeg var før jeg kom til et møte med forventning. Så mange av våre seere, de trenger en kraftig oppmuntring, men også en, hva skal jeg si, en formaning i det til å ta imot legedommen. Hun gjorde det på sin måte, med å på en måte trompe gjennom og gå disse 800 meterne. Uansett om smertene var i starten, så overvant hun det. Så hva vil du si til sånne som rett og slett sitter fast i dette? Ja, jeg tror vel kanskje at Elise er vel den mer rette til å si noe om det, men jeg tenker jo det at vi, det var som det ordet å gå videre inn i 2024. Og kan du si, man sitter fast, har kanskje bedt i mange år, og så blitt komfortabel med at slik er det. Ja. Og det kan jeg jo si for min egen del også. Det er jo ting som kommer på som gjør at man kanskje ikke orker den kampen å stå i tro, stå i bønn og erklære når omstendighetene viser. Men jeg tenker at det som Valentina formidlet til Elise der, fordi at det ofte så, ja, så er kanskje ikke den smerten så stor. Altså man må heller tro på Guds ord, ja, enn å tro på omstendighetene. Og det har jeg sett ved flere anledninger selv, og
at omstendigheten kan rope. Og da har jeg valgt å løfte fram at jeg har tilgitt alle mine synder. Jeg løfter fram det, og så etter at jeg har løftet det fram og talt ut, så har jeg gått over og forresten så er jeg også helbredet. Ja. Og gjennom det så har jeg ved flere anledninger opplevd at da har altså omstendighetene, symptomene, måttet gi slipp. Og så har da etter hvert, men det har vært en kamp for å stå fast på denne helbredelsen. Så, men jeg vil jo si at det er viktig å ikke fordømme seg selv. Mm. Og ikke, som jeg opplever flere, har en feilaktig gudsforhold, hvor de tror at Gud har straffet dem for et eller annet. De har gjort feil eller synd de har begått, etc. Altså, løft fram at du er tilgitt. Løft fram at blodet taler din sak. Løft fram også. Vær villig til å selvfølgelig omvende deg om det var ting du kjenner du trenger å vende deg bort ifra, eller som vi var inne på i stad, Elise, tilgivelse, hvor viktig det er å bevare sitt hjerte framfor alt det man bevarer. Bitterhet, utilgivelse, skuffelser, det er også sånne verkebyller som kan hindre helbredelsen. Ja. Og når man er villig til å la seg rense. Jeg ber en bønn stort sett daglig, som vi har i Galaterne, hvor det står, må han fredens Gud hellige dere helt igjennom, og må han bevare din ånd og din sjel og ditt legeme uklanderlig, ulastelig, inntil Herren Jesu Kristi dag. Og den bønnen opplever jeg er god å be, og den tror jeg kan være med å hjelpe en del av de som kanskje ser og sitter fast i en eller annen sykdom. Men hva vil du til slutt si om dette, Elise, for det var du som var den som ble frisk nå. Du kjente at du ble friere og friere. Mm. Du fikk større og større tro. Ja. Vel, altså, det var jo ikke lett i starten. Nei. Det må jeg jo innrømme. Det, å ta det første steget er jo alltid litt krevende. Men i det alle ukene som gikk, og jeg startet å komme mer i det og ba, så følte jeg også at det var ikke bare jeg som gjorde oppgaven, men at også Jesus kom og hjalp meg med å på en måte få motivasjon og hjalp meg, og jeg følte også at han helbredet meg på mange områder. Så jeg vil si til alle som sliter også med sykdom og har det vanskelig å ta det første steget, at det vil komme av at Jesus alltid er med deg. Det er bare det at man må finne den rette måten og rette bønn, hvordan man skal be for at det skal virkelig nå ut og komme. Amen. Ja. Men jeg tenker på det, Kristine, nå er du så det mellom disse to søstrene dine og hørt på deg, men man har en sang til. Og kan ikke du fortelle litt om den siste sangen som dere sendte inn til oss? Jo, Engler i sne er en sang som vi begynte å høre på for når vi var yngre. Ja. Og det ble fort favorittsangen vår ved juletider, så jeg husker at vi ofte satt på den. Og englene er jo budbringere fra Gud. Så det var, tenkte vi kanskje det ville vært fint nå å ta denne sangen. Amen. Så skal vi høre på den. Ja, men da hører vi på Engler i snøen. Er dere klar fra kontrollrom? Vær så god. Ja, da er vi tilbake igjen her, og vi blir så giret og glad når vi ser på friheten som ligger i søstrene her, og i Per Ivar, som min bror. Men Per Ivar, vi snakket litt om det under sangen også her. Der er mange troende som holder igjen det som Gud har lagt ned i dem. Det er så mange ting som ligger latent, som er klar til å på en måte komme ut i full blomst. Men vi holder det der. Vi tør liksom ikke ta, så Elise også var inne på det første steget. Ja, det er kanskje det at man er redd for, tenk om det ikke er Gud. Ja. Og jeg sier heller at tenk, du behøver heller være redd for, tenk om det er noe andre enn deg. Ja. Fordi at du har jo blitt født på ny,
Det har fått den hellige ånd, altså det er jo fordret at du har tatt imot forløsningen. Men hvis vi ser på egentlig det som vi ser er prinsippet for den første menighet, og som skulle være sånn vi hadde det i dag, så satte jo Gud apostler og profeter og andre tjenester for hva? Å utruste de hellige. Og da var det jo sånn på den tiden at de ble frelst, de ble døpt med full neddykkelse samme dag, de ble også lagt hendene på, så de mottok den hellige ånd. Ja. Det var første pakken. Mm. Og så ble det tillagt menigheten, og så ble de lagt hendene på av de eldste, og så ble det forløst nådegaver. Ja. Og så var det da åndelige mødre og fedre som fungerte i nådegaver, og som ikke hadde noen problemer på at andre kom og vokste og gikk forbi dem. Da ville de jo kjenne det, altså som faktisk i sportsverdenen, hvis du er en trener, så elsker du jo at dine som du trener gjør det bedre enn det du gjør. Og det er kanskje noe som kanskje mangler i Kristi kropp for det meste, at vi faktisk mangler denne salvelsen og det mandatet og den gleden av å se andre faktisk lysne opp og vokse. Og det er jo liksom sånn, når du da ble døpt, så ble du ikke tillagt menigheten vår. Nei, fordi du hørte Herren til. Amen. Og så gikk du videre, du. Og det var jo en stor glede å se hvordan det var nye dører som åpnet seg for deg. Og det er sånn vi burde se det. Det er jo Guds rike det dreier seg om. Så vi fryder oss, og det skulle være mer av det blant ledere i Norge. I hvert fall hvis vi tar det som står i Efeserne, hvor det står at han satte de femfoldige tjenestene for å utruste de hellige. Det var de som skulle gjøre, det er de som skulle skinne av Jesus. Amen. Og da tenker jeg, og jeg må bare henvende meg til seerne, for der er mange nå av dere som ser på, og bønnebier som kommer inn, og som har kommet inn i fjoråret også, og som vil komme inn i 2024. Nå er det starten på et nytt år, dere. Og nå skal vi utfordre broderen her, Per Ivar, til å be om åndsdommen for deg. Og da skal jeg bare forklare litt hvordan det var når jeg ble døpt i den hellige ånd. For det at jeg var hos deg på et seminar, en helg, oppe på Tangen i Hedmarken. Og vi skulle bare, vi var satt inn i grupper, sant? Du underviste, og vi hadde det, altså det var ikke lovsang, men det var sang i ånden, sant? Du fløyd i ånden når du spilte på keyboardet ditt, og så satte du oss til å praktisere. Og det er der jeg tror det ligger en hemmelighet. Elise var inne på det, hun ga ikke opp, hun valgte å ta første skrittet, sant? Og så, vi har snakket om før i kveld også, den som ved bruk har øvd sine sanser. Du satte oss to og to. Vi skulle bare be i tunger. Først til den ene be i tunger for meg, og så skulle jeg be i tunger for den andre. Og det var flere sånne grupper av to personer. Og du gikk bak i møtelokalet og satt deg. Og jeg visste at jeg var ikke åndstøpt, jeg var ikke i tunger. Så jeg sa det til, jeg tror det var en kvinne, at du får be først. Og så sukker jeg meg inn i meg at gjennom disse tungene så får jeg, når det er min tur, komme i gang, sant? Og det gjorde jeg, sant? Jeg bare kastet meg ut i det. Og så sitter du bak, og så ser du på ansiktet mitt. Og så når vi var ferdige med denne øvelsen, og folk ristet litt løs og tok seg en slokk vann og sånn, sånn, så kommer Per Ivar rett bort til meg, og så sier han, Svein, jeg så når det skjedde. Jeg så en forvandling. Jeg så at hele ansiktet ditt lyste opp, sånn. Liksom ansiktet ditt forvandlet seg. Nå får du til å overta. Ja, altså det som er jo så vakkert, det er at Jesus sa, den som tror. Ja. Fra hans indre skal det velle fram. Amen. Og mange venter på at det skal komme noe utenifra, en opplevelse. Og det er jo vakkert, det er mange som har hatt de opplevelsene. Noen av de folkene som er oppe hos oss har hatt sånne opplevelser, at det var altså noe som skjedde, som kom over dem. Men hva med alle som ikke opplevde det slik? For jeg har jo aldri opplevd det slik. Men jeg fikk oppenbaring på det Jesus sa. Ja. Altså,
jeg er kvalifisert fordi jeg tror på ham. Mm. Og hvordan forløser du frelsen? Jo, du åpner munnen din og sier et eller annet. Jesus, tilgi meg. Rens meg. Du er Herre. Et eller annet. Ja, du forløser det største miraklet på jorden ved å åpne munnen din og si Jesus. For det står jo i skriften, du tror hjertet til rettferdighet og med munnen. Munnen bekjenner du til frelse. Mm. For et mirakel det er. Ja. Du åpner munnen, og så blir du frelst ved å si Jesus, hjelp, eller et eller annet. Det største miraklet fra å være åndelig død til å bli åndelig levende, da skulle jo ikke det være så vanskelig når den hellige ånd er utgitt av Jesus, at den som tror, da kan du forløse det ved å åpne munnen nå. Og i stedet for da å si Jesus, eller hjelp meg, halleluja, eller noe, så kan du rett og slett begynne å tale, altså disse ord som kommer i det rommet hvor du får bilder. Altså i det rommet hvor hele Bibelen er fulgt av Herren er min hyrde, meg fattes intet. Ja, den som skrev det, når da salmisten skrev det, ja, så han jo det for seg i ja, sitt indre. Ja. Altså, jeg kaller det det rommet der hvor det er fantasi. Mm. Ripagalamado presento, rivisinti pacandolo soyo. Altså, det er noe som kommer ifra mitt hjerte, ikke fra tanken, ifra hjertet, og så formidler jeg det. Det forløste da dåp i den hellige ånd, som ikke bare er å tale i tunger, men det er at du faktisk, hvis vi ser utifra skriftene da, så ser vi jo det at du skal ha, altså tale profetisk, og hva er profetisk? Oppmuntring, formaning og trøst. Og hvilke gaver er da i operasjon? Jo, det er faktisk det å kunne da ved et kunnskapsord som er åndelig informasjon om noe du ikke vet i naturlige. Og så er det gaven til å skjelne. Ja. Det vil si, hva er det jeg kjenner på? Hva er det jeg ser? Og så er det visdomsordet, applikasjonen, så det kommer til nytte for den du ber ut den profetien på. Og det er jo bare den ene, så er det jo drømmer. Ja, da har du også tre forskjellige, fordi du har bokstavelige drømmer, så har du symbolske drømmer, og så har du opplevelser med Herren, engler, etc. Og så står det jo ikke bare det, men det står visjoner. Hva er visjoner? Jo, du kan se små glimps, så kan du se indre, klare visjoner, og så er det noen som ser ytre visjoner. Så bare dåp i den hellige ånd, der har vi ni ting, ja. Så kan vi gå, og det er bare utifra jord, og så går vi i Nye Testamentet, så ser vi, jo, du priser Gud så det høres. Og hvis vi skulle definere alle ord for lovprisning på da, hebraisk, og se hvilken rik del det er. Men så kan vi jo se på hva er å tale tunger. Jo, himmelske tunger. Det var det jeg praktiserte nå, nettopp. Ja. Og så har du englestunger. Ja. Forstår du ikke det? Om jeg har englestunger og ikke har kjærlighet, så gangler det meg ingenting. Men tenk deg å bare fornemme at du taler ikke bare oppbyggelse, men du taler et språk som åpner opp den himmelske dimensjonen. Og så har du jordiske språk som du ikke kan i naturlige. Og det er litt interessant, for jeg har mange spennende historier å fortelle ja. Om hvordan jeg har blitt tatt for å være jøde, fordi jeg ikke taler hebraisk, men gammel hebraisk, for jeg trodde jeg talte tunger, ja. Og så videre. Og jeg har masse spennende historier om det. Men altså, for en mylder det er å bli døpt i den hellige ånd. Det er så mye du har blitt gitt. Men du forløser det ved å åpne munnen din, ja. Og i stedet for å si Abba, eller halleluja, så sier du Shikaralamaya, Rebasantolis. Og da, hva gjorde jeg første gangen? For jeg er dessverre en som har vanskelig for å ta imot det sånn karismatisk måte, ved at det kommer utenifra. Jo, jeg måtte ta den beslutningen, at intellektet står imot, ja. Da velger jeg tro hva Jesus sa, også som jeg da forløste miraklet med frelsen, ved å tro hjertet og munn bekjenne, nå forløser jeg dåpen i Hellige Ånd, ved å tro hjertet at jeg har fått det, og så sier jeg, Shikaralamaya, mobbet jeg mitt intellekt, men jeg ble forløst. Altså jeg sier, det tok en uke for å bli trygg, men fra da av så har jeg aldri vært usikker på at tungene mine er fra himmelen. Men det er jeg som taler dem.
Det er jeg som taler dem. Ja. Og det er ikke noe farlig, fordi jeg er i Kristus, og Kristus er i meg. Jeg er jo født på ny. Takk og lov. Så kan ikke du, Per Ivar, nå lede seere som trenger åndsdåpen, sant? Ja. Så lengter etter åndsdåpen. Så har du, synes du, troende livet er krevende uten åndsdåpen. Ja. Så nå har du sjansen til å... Jeg bare velsigner deg, og ja. Jeg bare kjente, jeg fikk et minne av en eldre dame på over 80 år som ringte meg en gang og sa at jeg ønsker å avslutte mitt liv i stil, sa hun. Så kan du hjelpe meg å be med meg til dåp i den hellige ånd. Så jeg vil bare oppmuntre deg, om du er 75 eller du er 80 eller om du er 60 eller 50 og nedover helt til du kanskje er en av de som sitter sammen med bestemor og ser og er i bare 10 år, så vil Gud møte deg. Så i Jesu navn så takker jeg deg, Fader, for det ordet som du har gitt, som Jesus ga, som sa, den som tror på meg, fra hans indre skal det velle fram, fra det innerste der inne. Så jeg bare takker deg nå, far, for disse flotte menneskene, vakre menneskene, som ikke skal fordømme seg selv lenger, eller leve i minimum, men som skal begynne å oppleve det maksimumet, at du kroner dem med godhet, at de skal bli forløst, ikke bare i tungetale, men i gaver, og i Jesu navn, og bli løst fra det menneskefryktet, og det menneskeforaktet, og den selvfølelsen som er på lavt mål. Fordi de er sønner og døtre av den høyeste Gud, og i at de har sagt ja til Jesus og bekjent deg som Herre, så er de kvalifisert til dåpen i den hellige ånd, og takk at de nå løses ut, og jeg bare kjenner en varme som kommer over flere av dere som sitter der hjemme og faktisk lengter etter dåpen i den hellige ånd for å bli forløst i gavene, for at du skal kunne være et vitne, for at du ikke skal lenger være den som går i mørket, går i det tørre, men at du skal bli tatt ut ifra det hylende villmark, ut ifra det tørre land, og begynne å kjenne at nå er oasens år kommet over meg. År hvor det begynner å bugne over, fordi Gud har kronet meg med godhet, og jeg er ikke lenger redd for mennesker omkring. Ikke er jeg bundet av formalisme eller religiøsitet eller denne tradisjonen heller, men jeg stoler mer på hva Guds ord sier enn at jeg skal være sur og morsk og si det går ikke og det går ikke, når Guds ord sier det er mulig. Jeg løser deg ut i Jesu navn. Så bare la det flyte og begynne å tal ut, rabagasanto matobrekaides librasanto romotona melakardes livisinti, og la det bare strømme på. For meg så måtte jeg mobbe mitt intellekt som sto imot, fordi jeg hadde lært å være en som alltid skulle forstå alt, men så valgte jeg å stole på hva Jesus sa, og så forløstes den hellige ånd, og fra det øyeblikket så fikk jeg mange gaver, etter hvert nådegaver, gaver som begynte å florere, og som har gjort at jeg har sett mennesker bli berørt, og det er det du skal få se denne tiden, fordi nå kommer Guds inntreden, Guds rike, den kommer med stor kraft der du er, fordi du tror på det, og setter Guds rike framfor alle andre riker som stiger opp eller stiger ned. I Jesu Kristi navn velsigner jeg deg. Amen. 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 Jeg kjente at det var flere der som ble berørt, altså. Amen. Ja. Og vi skal snakke mer, dere, for det er et par ting til vi vil høre fra disse unge, flotte jentene, men vi skal ha en sang til nå. Og nå skal vi ha en sang, dere har hørt den før her på Visjon Norge, og det passer godt i starten på et nytt år, for sånn er det med våre liv også. Det er en ny tid, dere. Vi har noe å strekke oss etter, vi har noe å gripe etter, og la meg virkelig glede oss i fellesskap med det. Og Jan Honningdal, han synger faktisk en sang som heter «Det er en ny tid over Norge», og det gjelder deg og meg. Vær så god. Ja, det er Jan Honningdal, det er i velkjent stil, og det er så godt at vi kan ta med oss den sangen
og de ordene, og vite det at det er en ny tid over landet vårt, og det trengs dere. Og den nye tiden er at du og meg reiser oss i Herren og hans veldige kraft. Men disse flotte, når vi kommuniserte litt med på SMS og sånn de siste dagene i forkant, så kalte jeg de dine tre prinsesser, Per Ivar. Så du har i grunn fire prinsesser med Valentina, men det er disse yngste, sant? For at det er sånn en veldig glede for meg og så har dere som gjester her og så høre hva Gud snakker til dere om, hvordan dere opplever livet i deres alder. Og da vil jeg spørre deg, Kristine, hvordan er det å være kristen på skole i du er kanskje alene der, og folk eller andre snakker og tisker og visker og sånne ting. Så hvordan er egentlig livet? Vel, det er jo veldig mange på sosiale medier, ja. og der foregår det mye rart, som baksnakking og andre ting. Og der på skolen så er det veldig vanskelig å si sin mening, for at man kan ofte bli kritisert for sin mening, og da kan det lett bli fort i mobbing og en veldig stor greie ut av det. Men i hvert fall, det er ikke alltid, jeg liker ofte å ha hodet for meg selv, ja. Og når å lese og studere, og heller tenke, og heller lese i stedet for å være og baksnakke andre. Men hvordan er det hvis du har opplevd noe som du synes, å nei, dette var, ikke var det sant, dette gjør meg trist, det gjør meg faktisk litt sinnet også, for at det var veldig ille ting som du fikk mot deg. Hvordan kommer du til Jesus med dette da? Da pleier jeg ofte å tenke på Gud, hva skal jeg gjøre nå? Og da kommer jeg ofte til at jeg er elsket, som Gud sier. Jeg er elsket, jeg er sterk, og jeg trenger ikke å bry meg om hva de andre tenker om meg, men jeg kan heller fokusere på å tenke på Jesus, for han er min venn. Amen. Ja, men det var flott sagt. Og så, Amalie, vi snakket litt om denne sangen her, du og jeg, for du er jo en energisk 10-åring, så jeg glimter, sant, og smiler, og både i fingrene og i dansen, rytmen i kroppen, og Herren har utrustet deg med mange gaver, sant? Men kan ikke du nå be for andre 8-10-12-åringer som seerne våre har i sin familie? Noen har kanskje barnebarn som er på din alder, noen har kanskje barn som er på din alder, og til og med oldebarn er det noen som har som er på din alder. Kan ikke du be om at de også skal få møte Jesus? At de skal få oppleve hvor god han er, sånn som du får oppleve? Kjære Jesus, takk for at du velsigner de barna som er på skolen, og takk for at de skal møte deg og få bli kjent med deg i Jesu navn. Takk for at når det er vanskelige situasjoner de kommer i på skolen eller andre steder, at du hjelper dem, og at de skjønner at du er med dem, og at de bare vil ha mer av deg, at de vil ha mer av deg, og at de vil be til deg, og at de har lyst på mer. Takk for at de er ditt favorittbarn, at de er hodet i Jesu navn, takk for at de er over, takk for at du hjelper dem i de vanskelige situasjonene, at de skal kose seg, og at takk for at de har deg i hjertet, og at de skal vokse ut i gavene de har, at i den hellige ånd skal de få nye, at de skal bli inspirert av andre. Og takk for at du nå skal kjenne en ny glede, at den nye tiden nå er en ny, at du bare kan gjøre nye ting som du ikke har gjort før. Amen. Ja, amen. Ja, men så flott, Amalie. Og jeg tenker på det, Valentina, det er veldig, veldig flott å høre og se døtrene dine kjenner, klangen i den hellige ånd, gleden og begeistringen. For Herren, han har virkelig gjort noe og gjør noe gjennom dine tre.
Ja, jeg er veldig takknemlig, som jeg sa, for at vi kan være foreldre. Og det er å være til stede alltid, det er for meg det viktigste. Og så ha noen fine planer, hva man kan gjøre, hjelpe dem, og hva de skal noen hjelpe dem å finne sin visjon. Hva er hjelpe, hva er deres gave? Og lytte til dem, hva de liker, og så hjelpe dem å stå og være mer utholdende utfordringer for å fortsette med å oppøve det. Det er kjempeviktig. Og så tenkte jeg skulle spørre deg, Valentina, for det er veldig mange seere som henvender seg til Visjon Norge og spør om råd. Det kan være i vanskelige spørsmål, men også i enklere ting. Men så er det noe som kanskje er lett å forsømme i alle familier, og det er dette med å kunne samle seg rundt Guds ord. Inspirere og virkelig bruke ordet i familien. Mm. Så har du noen gode råd til oss andre, hvordan en samler familien, hvordan en får familien engasjert i Guds ord? Det er veldig fint å lese sammen, og kanskje ta en kapittel sammen og lese. Vi, til tider det er veldig travelt, men vi i hvert fall har prøvd den periode at vi samles alle og ba en kort bud for hverandre. Vi var sammen, det kjentes så godt å være sammen og stå, at vi er ett, at vi bærer hverandres byrder. Det er å lørdag eller søndag lese en kapittel sammen og forstå hva det betyr. Barna stiller veldig mange spørsmål, veldig mange ting som de ikke forstår i Bibelen. Og det er, de kan lese også selv. Jeg vil si at barna, på oppmuntre barna å lese. Det er veldig fint at de vil si at noen er for å lese, noen ikke for. Alle skal lese, alle skal oppøve den fokuset, fordi når vi har fokuset, så renses vi også gjennom å lese, oppmuntre barnet til å gjøre det, ha det sammen daglig ting. Og det er veldig til også bygger opp karakterer barna også. Så det er både. Men kanskje du nå ber en bønn for foreldre, og kanskje også besteforeldre, eller også ektepar, så streve litt nettopp med å finne finne sammen i ordet. Kjære far, vi bare takker deg. Vi løfter fram familier, Herre. Vi løfter fram familier som er kjern av samfunnet, Herre. Og vi takker deg for det som står i dine tilbud, at barna skal hedre sin far og sin mor. Og vi bare løfter din autoritet i foreldre. Takker du din visdom til foreldre til å være veiledere for sine barn, som skal gi dem til å være til råd, til formaning for barna, Herre. Vi takker deg for din guddommelige nærvær i deres familie. Takker deg for riktige prioriteringer, Herre. Takker deg for at du gir foreldre klare tegn hvordan de skal håndtere situasjoner. Takker du gir dem visdom hvordan de skal være overfor barnet. Takker deg at du gir dem styrke, Herre. Takk at din visdom skal beseire alle omstendigheter, Herre. Og takk at vi skal be til deg, og vi skal kjenne at du svarer bønn, Herre. Og det bryter gjennom. Og de familier som opplevde nederlag, som har hatt elendighet, de skal kjenne at det spirer fram nytt liv, og det spirer nytt håp, Herre. Og takk at vi skal kjenne at vi er konger og dronninger, at vi skal være seirende i denne tiden, Herre, at vi skal være salt, og det skal være fotspor etter våre handlinger, for du er Herre, og det er du som gir oss visdom hvordan vi skal trå i enhver situasjon. Så jeg takker deg for enhver familie skal oppleve et nytt gjennombrudd, Herre, for de får en ny besluttsomhet til deg, og følge deg, og følge de innskyttelsene og din råd som du gir, Herre. I Jesu navn. Bare bøyer alle barna og for foreldre i Jesu navn. Vi takker deg for at armer og bein skal være mindre armer og bein, men skal være mer struktur og mer et fellesskap med foreldre i fokus på deg, Herre. I Jesu navn. Amen. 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 Ja, men så flott, dere. Så flott, Valentina. Og mens Valentina ba nå, Per Ivar, så kom jeg til å tenke på noe som hjalp meg veldig mye når jeg var ofte hos dere en periode.
og kanskje vi kan bekjenne noen som sliter med det. For når en føler seg totalt knust, når på en måte det meste har gått i stykker, en føler seg misforstått, en føler seg forkastet, en føler seg håpløs, og det er liksom nesten ingenting igjen av livsgnisten, alt håp synes ute, så finnes der en. Der er et sted å gå. Der er noen som vil fylle tomheten, lengselen og såret som går og bærer på. Ja, kjære far, vi bare velsigner de som opplever det slik som Svein beskrev akkurat nå. Vi takker deg, Fader, for at i det vi nå ber og taler, så er tid og rom opphevet, og at du rører ved de sjeler som føler seg knust, de som føler seg bøyd på forskjellig vis. Vi inviterer deg, herlighetens konge. Vi bare taler at vår sjelsport skal åpnes, løft hodene, dere porter, og la dere løftes, dere evige dører. Så denne herlighetens konge kan toge inn i disse menneskers liv nå. Så bare åpne din sjel, åpne din sjel. Åpne ditt hjerte nå i Jesu navn. Åpne din sjel, åpne din sjel. La denne herlighetens konge, Herren Sebaot, komme inn. Hvem er denne herlighetens konge? Jo, det er Herren Sebaot, høvdingen over alle himlenes englers hærskarer. Han skal stride for deg der du er akkurat nå, slik at det som er sønderknust skal leges, det som er knust skal samles, og han som er den pottemakeren som ikke gir avkall eller forkaster deg, men som former deg, så tar han deg igjen, og han former deg, han veter deg, for at du skal bli det kosteligste av det kosteligste, for det du ikke ser i deg selv, det ser Gud i deg, fordi du er hans dyre kjøpte. Han har tegnet deg i sine hender, og han ser og gleder seg over det navnet du har. Og han vet hva han gjør. Ikke anklager han og sier, du eier ikke håndlag. Jo, han former deg i dette året. La deg forme. Vi bare ber i Jesu navn, for deg nå i Jesu navn, at du skal kjenne noe nytt. Og jeg så det slik at selv smerter i rygg, ned i korsryggen, smelter akkurat nå. Jeg så sannelig det slik også at det var noen med pinlige sykdommer som gikk på soppinfeksjon, som gikk på åpne sår, som Herren lar gro nå. I Jesu navn, det var ikke bare pinlige, men jeg så at det var også en med sår på leggen som ikke ville gro. Ikke ville gro. I Jesu navn så taler jeg at det såret skal gro nå i Jesu navn. Det skal gro nå i Jesu navn. Og all type verk, all type som du har vært og slitt med av å bytte bandasjer, og du har brukt salver, og du har, men det har ikke grodd. Men sannelig, Herren sier, jeg rører ved deg nå i Jesu navn. Og du som har vært bøyd, tenk det, kanskje år har du vært bøyd. Jesus hadde medlidenhet med den som var bøyd, og han sa, kvinne, du er løst, og vi kaller på deg at du skal reises opp nå. Reises opp og bli løst. Og du som er bøyd skal reise deg med rak rygg, og du skal begynne å se at du er Guds utvalgte, Guds øyensten. Jeg velsigner deg i Jesu navn. Jeg velsigner deg
I Jesu navn. Amen. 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 Ja, men det var veldig fint. Og vi kan ikke slippe dere helt før jeg har spurt jentene om hvordan er det til å være med og spille og danse og synge i Kongenes konge? Jeg vet ikke hvem som vil svare først. Skal vi begynne med deg, Amalie? Det er veldig gøy, fordi jeg liker, siden jeg var liten, så har jeg likt å danse og opptre. Ja. Så jeg synes det er koselig å spre glede til andre folk. Og når jeg fikk vite at jeg skulle bli med Kongenes konge, så ble jeg veldig glad. Fordi det er en film som heter Løvenes konge. Ja. Men når jeg fikk vite Kongenes konge, så ble jeg veldig glad at jeg kunne fått bli med på det. Så du blir ikke lei, Kristine, av på prøvene og opptaket, så må man kanskje gjøre det om at jeg også har spilt i barnetv, så jeg vet litt hvordan det virker. Nei, det var en veldig fin opplevelse å være med på Kongenes konge, for vi møtte nye folk og ble kjent med dem, og det var veldig fint, så det, noen ganger så ble det litt for mange scener på en gang, men det var veldig gøy. Så det blir bra når det blir ferdig, Lise, hæ? Ja, det blir veldig deilig. Ja. Så har dere fortsatt scener som dere skal spille inn, eller er dere ferdige med deres? Vi er ferdige med vårt. Ja, så dere kan puste litt lett ut. Men du også, Valentina, er med i Kongenes konge. Ja, det er... Alle blir... alle får del av det. Ja. Og det jeg fikk jo lov til også. Det var veldig morsomt. Så nå har vi nettopp lagt, kan du si, desember bak oss. Men vi har jo en forventning i år om at vi skal bli ferdig til sendestart 1. desember. Så hva tror du denne serien vil bety for generasjonene i tiden før jul? Det tror jeg kommer til å bety utrolig mye med tanke på at kristne verdier blir mer og mer fjernet fra skolen. Det betyr så mye å se filmen som er så nær bibelsk fortelling og som bringer virkelig budskapet med julen. Ja. Det betyr utrolig mye med også at våre verdier skal bli bevart. Og barna kan se gode filmer, fordi jeg må bare si at det er ofte, det blir vist sånne julekalendere som jentene delte, som synes at de er så dystre. Mm. De snakker at folk driker, folk, foreldrene, det er så vanskelige situasjoner, men jul, den skal bringe positivitet, det skal være en god fortelling, det skal være noe som varmer deg, det er noe som skal gi deg glede, fordi vi skal alltid glede oss, og det er de produksjonene som har vært, og jentene syntes det var så det er det også å gi god verdi til barna, se hva er god film, hva er dårlig film. Og den Kongenes konge, det er bare god film. Du kan se om og om igjen og bli glad, fordi det bringer flott budskap, og så er det en god historie, hvis bare sammen ser bare veldig fin, veldig bra kvalitet også. Så dette er så på tid å komme med, at Visjon Norge gjør det, det er stort. Ja, det er stort. Og at dere vil være med. Du har ikke en rolle, du, Per Ivar. Nei, jeg har ikke det, men det er jo vakkert at jeg har fått lov til å profetere ut denne visjonen som Inger har hatt. Ja. Og jeg må jo bare si det, at han kroner dette prosjektet med fullførelse. Fullførelse, så vi bare kaller på det. Og jeg må jo si det, for meg så var jeg litt skeptisk når jentene ble spurt om å få en rolle i fjor, jeg kan si det. Ja. Men å se den gleden og begeistringen som de kom hjem med etter 8-9 timers arbeid, det var imponerende å se altså. Og de ble så godt tatt imot her, og de hadde alltid gode historier, så det må jeg si, det er et veldig, veldig positivt prosjekt som bringer veldig mye. I hvert fall så kan jeg si det utifra hvordan jentene mine da har kommet hjem. Så det var nesten litt trist at det var bare de scenene som de gjorde i fjor da. Men jeg tror det også var med
og gjorde noe med dem i dette kreative. Ja. Ja. Og det må jeg si at Vision Norge tror jeg også er et flott sted hvor man faktisk der og gir folk muligheter til å prøve seg på ting og gå utenfor det trygge, det sikre, og så ser man at når man går den veien man ikke har gått før, ja, da går man Guds vei, så får man nåde til det. Så jeg gleder meg over det. Og en annen ting, jeg tror det var Valentino som sa, hadde hørt det at Jul i Svingen, det er jo en sånn koselig julekalender som NRK gjorde en gang, at den har gått år etter år etter år i Holland, i Nederland, og at faktisk hollendere tror at det er en hollandsk produksjon. Ah. Og det er jo fordi at det er bare her i Skandinavia, hvor man er på og lager altså julekalendere. Nå er jo ikke dette bare noe som behøver å være en julekalender, men når jeg hørte Valentina dele det, så tenkte jeg på Kongenes konge, og så tenkte jeg, ja, den kommer til noe lengre ut enn det dere tenker. Ikke bare her i Norge, men altså Italia og Spania, og andre, spesielt da romersk-katolske land, kommer til å ta denne serien og sende den før jul, fordi at det kommer til å være en trend også i andre land til å på en måte bygge opp altså rett og slett denne julestemningen som vi faktisk er veldig flink til her i Norge med adventstiden og julekalendere etc. Men dette er en vakker produksjon. Og bare å se denne årskalenderen som eller månedskalenderen som dere har gjort med alle disse flotte bildene, altså dere har grunn til å være stolt. Og jeg vil jo oppmuntre alle dere som er bønnevektere og som ønsker virkelig reformasjon. Ja. Jeg opplever at dette er en produksjon som kommer til å bringe reformasjon. Amen. Reformasjon. Så vi bare velsigner. Nå er jo Helge her i bilderegi der ute, som er regissøren for hele. Og han har stått med alle dere andre. Og jeg bare erklærer over dere nå en overnaturlig styrke over Inger. Dette er hennes baby som ikke bare er i munningen, men den er kommet ut og nå krever litt mer for at den skal fullføres. Men vi bare velsigner Inger, Helge, vi velsigner alle de andre som driver på med redigering og teknisk, og alle skuespillere, at det skal få stor kraft til fullførelse, og vi løser også ut økonomi i Jesu navn. Jeg vet ikke om dere har søkt for noen midler, og det er jo ikke akkurat veien å gå, men jeg fikk faktisk det at det er et fond som faktisk kan forløses ved denne produksjonen. Så vi bare kaller på den kanalen for de midlene for oss å kunne akselerere fullførelsen. Vi løser det ut i Jesu navn. Vi løser det ut i Jesu navn. Vi bare takker deg for den kreative personen som oppdager den type, om det er en stiftelse, eller et legat, eller om det er noe i det offentlige, som det ligger og venter på akkurat denne produksjonen. En økonomisk vitamininsprøytning for at det kan akselerere og fullføre, så bare kaller vi på det nå i Jesu navn. Vi kaller på de i Italia, de i Spania, de i Portugal, de i Frankrike og andre land som venter på gode produksjoner for å bygge en forventning for barna og feire julen med det fredens budskap og det å samles som familie rundt en skjerm og oppleve at Jesus kommer til i Jesu navn. Ja. Amen. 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 Ja, men takk skal du ha. Og tusen, tusen takk til alle fem. Det har vært fantastisk å ha Amalie med, ha Kristine med, ha Elise med, ha Valentina med, ha Periva med, og ikke minst at Jesus har vært her.
Og at vi har fått sett litt hva dere er interessert i, hva dere ikke kjenner forløsning i, og både toner og sang og glede og takknemlighet og jubel og fryd. Det er mange flotte ord. Så husk på dere, vær med og be for denne familien, det som ligger foran og i deres liv, og ikke minst kongenes konge som vi var inne på i sted. Og så takker vi gjestene så langt for i kveld. Så skal vi ha bønnens time etterpå, så du må ringe inn ditt bønnebegjær. Men før det så skal vi ha en kjente og kjære sang her på Visjon Norge. Det er Ulf Kristiansson, Navnet Jesus. Vær så god. Tusen takk for oss. Priset være Herren i Jesu navn. Amen.